Hei, velkommen til kurs og terapi med Stefan Lundberg. Jeg tenkte at vi skulle begynne med noe basic, med vardagen din. Jeg tenkte spille noen korte filmer om hva du kan gjøre for å få en litt bedre vardag. Og kanskje til og med en mye bedre vardag. Dette er teknikker som jeg selvfølgelig bruker på kontoret mitt og jobben min med mine kursdeltagere og klienter. Så jeg tenkte begynne med 10 ting som kan få deg til en bedre vardag. Og nummer 1 her på lista, eller det er ikke nummer 1, men jeg kommer ta det litt blandet her. Men jeg begynner bare å lese opp de 10 tingene da. Og det er en av ha en to-do-list. Bruk 30 minutter hver dag på en to-do-list. Være bevisst sin framgang. Det å være sosial. No multitasking. Det er ikke mulig å multitaske. Det kan være én ting av gangen. Det å få kontroll over ting. Og eventuelt slippe kontrollen over andre ting. Logge ut for å leve. Bli litt bedre hver dag. Og hvor viktig det er med kjedelige rutiner. Og så det å tørre å være utenfor komfortsonen. Og så har jeg en øvelse som heter bodyscan, som gjør at hverdagen blir litt lettere. Dette kommer de filmene handle nå fremover. Det er da 10 ting til en bedre hverdag. Så nå kommer jeg spille inn så litt hver dag her, eller hver uke, så kommer jeg legge ut filmer som handler om det, ta opp et tema, og legge ut her på YouTube og på Facebook. Så følg mine kanaler, følg kanalen på YouTube, lik min side på Facebook, så at du får oppdateringer når de her filmene legges ut. Og du har alltid lov å dele og like, og gjerne legge en kommentar til de filmene, for det er alltid moro hvis flere kan få se de her filmene og få delta i debatten og kanskje komme med noen innspiller, for det her er morsomt, det er noe som faktisk fungerer. Jeg har brukt det her i mange, mange år på kontoret mitt og med klienter og kursdeltagere. Og enkle triks som funker i hverdagen. Så ja, se deg der på min kanal. Håper du tar og ser neste film. Tusen takk for at du er her akkurat nå. Ha en super dag. Takk.